deg vil jeg. Hei alle sammen, mitt navn er Josefin. Jeg er student på NHH på fjerde året. Det vil si jeg har studert her i tre år, og har nå et friår å jobbe på opptakskontoret på NHH. Og begynner på master til høsten. Jeg har også vært på en liten turné rundt omkring i landet, så jeg har hilst på veldig mange aktuelle NHH-studenter, så det er derfor jeg er her i dag. Mitt navn er Henrik, jeg er 25 år, så jeg har gått her en del år, faktisk fem. Jeg begynte her da jeg var 20, da hadde jeg hatt ett pauseår i Forsvaret. Og nå har jeg vært økonom i fem år, eller jeg er snart uteksaminert økonom også, og har papirer på at jeg er det. Vi skal i løpet av denne dagen her snakke om studier ved NHH, for å gi dere svar på spørsmål dere måtte ha når det gjelder studiehverdagen. Hvordan er mattefagene? Er det mye teknologifag? Er det mye regnskap? Er det mye strategi? Disse tingene skal vi innom. Vi skal snakke med en student og med en professor. Veldig snart, men kan jeg også si at de neste episoderne skal vi snakke blant annet om studentforeningen. En hel episode videre til det. Mm. Vi skal også snakke om det å være student i Bergen. Og vi skal snakke helt til slutt om søknad og opptak til dere som skal være interessert i å søke på NHH. Ja, for det er jo det vi håper at, selvfølgelig, vi har jo lyst til å vise dere hvor bra vi faktisk har det her, de neste fire episodene. Og håper at det gir mer smak, og at dere slenger inn en søknad når søknadsvinduet stenger i april. Eller før det stenger da helst. Så bare for å ta en liten kikk da, så må vi jo se på utenbordet ved NHH. Kan ikke du fortelle litt om hva vi ser nå, Josefin? Yes, her ser vi nå, ja, der så vi høyblokken. Ja, der var høyblokken. Der sitter alle professorene og rektor og de viktige på skolen. Her bak oss på denne siden har vi nybygget, som vi kaller det, ganske nytt. Det var når jeg startet. Ja. Her har vi den store forelesningssalen og grupperom, vi har lesesaler. Og på andre siden har vi bibliotek og kantine. Ja, så skal vi gå inn? Ja. Ja, og mens vi går inn så kan jeg fortelle litt om studieøkonomi og organisasjon på NHH. Siviløkonomstudiet er jo et femårig masterstudium, integrert master som vi kaller det. Men du kan faktisk avslutte etter tre år med bachelor, og det er ikke så veldig mange profesjonsutdanninger som tilbyr det. Men da kan du avslutte med bachelor i økonomi og administrasjon, men de fleste fortsetter uansett på masteren. Sånn som det fungerer da, så er det på bacheloren, hvis det er, lagt opp til at den har veldig mange obligatoriske fag, og seks valgfag da, som dere kan se her. Jeg må bare bytte... Så har jeg skrevet opp. Yes. Sånn. Jeg har her skrevet opp de ulike bolkene, en har fag innom. På bachelorstudiet da. Så på bacheloren så har jeg en 4-5 fag innenfor bedriftsøkonomi, 4-5 fag innenfor samfunnsøkonomi, og så videre med strategi og ledelse, metodefag og valgfag til slutt. Og disse her områdene, skal vi se, ja, og så på masteren så er det veldig mye mer fritt da. Da kan du velge hvilken profil du vil velge, spesialisere deg innenfor en av retningene. En av de 8 masterprofilretningene vi har. Det kan du lese mer om på nettsiden til NHH. Vi tenkte å gå gjennom strategi- og delelsesfagene litt med Therese Sverdrup her etterpå. Men jeg kan nevne at i tillegg til disse fagene som vi har innenfor disse bolkene, så er det valgfag jeg kan velge mellom, alt fra matematiske valgfag til rettslære, IT-fag. Vi har... Har du noen flere forslag? Ja, du har for eksempel språkfag. Språkfag? Jeg har jo 3 fag i tysk, og jeg vet at spanskklassen drar til Argentina. Ikke sant? Mm. Veldig mange muligheter til valgfag, og hvis man drar på utveksling, så er det der valgfagene man tar på utveksling. Ja. Mm-hmm. Ja, skal vi ta og sette oss og snakke litt med en student og en professor? Ja, det gjør vi. Så nå skal vi sette opp den her på et stativ, og så tar vi en liten samtale. Vi skal se. Og før vi begynner med å introdusere Therese her og Karl Håkon, som vi har fått med oss, så har vi bare lyst til å skyte inn til dere at dere kan når som helst stille spørsmål i kommentarfeltet. Og vi håper å kunne svare de live faktisk, altså på direkten. Så tenk litt over hvilke spørsmål du har når det gjelder studier ved NHH. Og så tar vi enten live eller helt til slutt som en sånn oppsummeringsbolk. Og i tillegg så... Eller etterkant, ja, ikke sant? Og så har vi i tillegg en som sitter og svarer spørsmål på Facebook i tekstformat. Så dere får i pose og sekk.
Men for å ta en introduksjon, med oss har vi jo Therese og Karl Håkon. Vi kan jo begynne å høre hvem du er, Therese. Ja, jeg Therese Sverdrup. Jeg førsteamanuensis her på NHH, og har jobbet her nå i 10 år. 10 år? Ja, tar doktorgraden min herfra, og så har jeg da studenter på bachelor, første kulissene, i et fag som heter psykologi og ledelse. Fantastisk. Mm-hmm. Yes, mitt navn Karl Håkon. Jeg førstekulist, så jeg ganske ny. Jeg kommer fra Tvedestrand, og jeg trives så langt veldig godt på NHH. Så jeg ser veldig frem til å informere litt mer fra mitt perspektiv. Mm. Kanskje du starter med å nevne litt om strategi- og ledelsesdelen innenfor bachelorstudiet? Ja, det kan jeg gjerne gjøre. Altså, nå er det sånn at de fleste som går på NHH og går ut fra NHH, de begynner å jobbe i bedrift, og mange av de blir ledere, for eksempel. Og da er det veldig nyttig å vite noe om hvordan skal man lede medarbeidere? Hvordan skal man motivere medarbeidere? Og i faget mitt i psykologi og ledelse, så er det nettopp det vi snakker om der. Men i tillegg til å være leder i en bedrift, så må du vite litt om hvordan skal du organisere denne bedriften? Skal du ha mange ledere, mange nivåer, eller skal du ha det vi kaller en flat struktur? Det lærer du jo om i faget organisasjonens teori. Og så har du kanskje noen produkter i denne organisasjonen, sant? Skal du selge disse produktene? Hvordan skal du markedsføre dem? Det vil du lære i faget markedsføring. Og så til slutt har vi det faget som vi kaller for strategi, som er en sånn type overordnet plan for hele organisasjonen. Hvordan skal vi vokse? Skal vi for eksempel dra internasjonalt eller et datterselskap? Masse type det vi kaller strategiske beslutninger. Mm. Så det de fagene som typiske innenfor strategi- og ledelsesprofil av bachelorfagene. Jeg kan jo si at bachelorfagene er jo en ekstrem bredde i bachelor, på bachelorstudiet. Dette er for å gi deg det her grunnlaget før du velger den spesialiseringen på master som passer deg best. Mm. Og da kan man lære seg alt fra matematikk og ren finans til strategi og ledelse. Mm. Og finne sin interesse i løpet av bacheloren. Jeg kan jo skyte inn at da jeg begynte her så hadde jeg hørt at det var veldig viktig å være god med tall og med regnskap og dette her, men jeg lærte jo veldig fort at økonomifaget er så mye mer enn det. Det er også å snakke om menneskene bak disse tallene. Mm. Så jeg har jo vært veldig glad i strategi- og ledelsefagene som Therese blant annet underviser i da, og skriver noen masteroppgave innen strategi og ledelse. Og jeg kan vel røpe såpass at jeg veileder deg ja. på det, og det er jo kjempegøy. Ja. Ja, vi jobber sammen på akkurat det, og det vi prøver også for at det jeg tenker er jo at de fagene når du er så ung som du er nå da, så kanskje virker det litt fjernt, sant? Det å lede medarbeidere og så videre. Men vi prøver jo da å trekke inn for eksempel live case. Mm. Sånn at i år så sitter de og jobber nå med en case av Adams matkasse, det er jo mange av dere som kjenner. Og det inviterte jeg inn Adams matkasse til å snakke litt om, ok, vi har vokst veldig mye. Hva type utfordringer står vi overfor i forhold til å motivere medarbeiderne og lede medarbeiderne? Kan vi få hjelp av studentene her til å legge en bedre strategi for hvordan Adams matkasse skal jobbe fremover? Mm. Altså case-up er en viktig del av studiene her. Jeg tror at kanskje 10 case, sånn hvor du jobber i gruppe på et spesifikt case, og du lærer utrolig mye om det å være økonom i praksis, så er ikke så teoretisk som jeg hadde kanskje trodd. Mm. Det er det, må jeg si. Så er det jo veldig gøy å dra på escape room som en del av obligatorisk undervisningen. Ja da, vi prøver så godt vi kan å legge litt mer til rette for praksis, og det ser jeg har vært en stor endring de siste årene. Mm. Mm. Vi tenkte å høre litt om deg, Karl-Håk, for dette her er jo helst rettet der mot potensielle studenter som vurderer å søke på NHH. Ja. Jeg lurte på hvordan du opplevde det å gå fra videregående på undervisning, alt obligatorisk hele tiden, mange prøver fortløpende, til å bli student på en høyere utdanningsinstitusjon. Ja. Ja, selvfølgelig. Først og fremst, den største overgangen for min del, det var jo dette med fleksibilitet. På videregående og studiespesialisering, der er ting veldig rigid, følte jeg, og det er kanskje enklere å ha en struktur i skolearbeidet på VGS. Så når du begynner på studier, så stiller det jo litt krav til å ha struktur, da. Men det som jeg synes er veldig bra, er at det er veldig stor fleksibilitet på skolen. Vi har forelesninger. Vi har gruppetimer, vi har kollokvier, og så har vi store saleområder som studenter bruker til å sitte på skolen og gjøre selvstendig arbeid da, opp imot fagene man har. Så generelt, hva var spørsmålet? Ja, det var overgangene. Ja, overgangene. Og så
kan jeg også si det at jeg har vært i Forsvaret. Og der stilte det også veldig, eller ikke like stor krav til struktur, fordi alt var på en måte tilrettelagt for deg fra før. Så en utfordring for meg da, når jeg begynte på NH, det var jo å faktisk få litt struktur i dagen min da. Men det jeg slipper nå er å stå opp 6:30 om morgenen og vaske til inspeksjon og sånne ting. Det tar vi en gang i uken. Så ja, jeg trives og... Og jeg synes det er veldig greit å ha muligheten til å kanskje ikke dra i en forelesning hvis man har lyst til å sove litt, eller at man har andre ting å gjøre. Så rett og slett den fleksibiliteten har jeg lagt merke til er veldig sentral. Da. Ja, så frihet er kanskje noe av det som er den største overgangen fra forsvar til å være student. Da. Ja. Så det kjente jeg også på. Men da hører jeg meg spørre deg, hvordan er en typisk studieuke for deg her på Handelshøyskolen? Ja, en typisk studieuke for meg, den er egentlig ganske allsidig. Jeg har som regel, eller vet som regel hva jeg skal gjøre i løpet av en uke. Vet hva slags innleveringer og gruppeoppgaver og forelesninger som er. Men hver uke er fortsatt ikke lik. Så den starter som regel med at du har en forelesning. Noen forelesninger starter ganske tidlig, 8:15. Det er de tidligste forelesningene. De klarer jeg av og til ikke å komme i, men jeg prøver jo selvfølgelig mitt ytterste der. Så kommer jeg meg opp, drar på skolen, drar litt til forelesninger, og så er det veldig ofte gruppearbeid, sånn som dere sa i stad, dette med caseoppgaver og sånne ting. Det er noe som er veldig sentralt på skolen, og det jeg som førstekulist har lagt veldig stor merke til det, allerede bare etter litt over et halvt år på skolen. Så det er veldig sentralt, og det føler jeg at jeg får veldig mye igjen der. Da. Og så blir det jo selvfølgelig en del saling. Og for dere som ikke vet... Ja. Saling, det er da at du sitter her oppe på salen, og så studerer du da selv. Det som er fint med disse salområdene er at du slipper distraksjoner, hvis jeg sitter i kollektivet, så får jeg ikke lest, rett og slett. Så den salen, den hjelper meg veldig til å få lese. Jeg kan også skyte inn at vi er jo veldig heldige som har muligheten til å se mange av forelesningene midt igjen på video. Ja. Og det er veldig mange som er på salen, og i eksamensperioden rett før eksamen, så kan du se videoer som har blitt filmet eller forelesninger, som er filmet helt på starten av semesteret, dersom du ikke har fått med deg forelesningen, eller ikke følt helt med. Ja. Så kan jeg jo legge til at dette med studentforeningen og sånn er noe som kommer i en senere episode, men den er jo også en veldig stor del av de fleste studenters hverdag. Og hvis man er med på idrettslag, så er det som regel treninger som arrangeres. Jeg er med i et par underutvalg på skolen, og vi har egne kontorer og slike ting, så mulighetene for sosial aktivitet og for å bli inkludert på skolen, det føler jeg er veldig, veldig sentralt på nå, og gjør at jeg trives veldig godt da, kan du si. Så selvfølgelig er det mye, mye fag, men det sosiale og trening og alt, det gjør at jeg trives veldig godt. Ja, det er godt å høre. Ja. Veldig bra. Ja. Jeg kan gå over til det her med matematikk, fordi etter å ha møtt veldig mange aktuelle eller potensielle studenter, så er det mange som har uttrykt litt bekymring for at vi har et matematikkrav. Du må ha R1 eller SNS2 for å komme inn på NH. Og dette er jo en grunn til. Du skal ha et matematisk grunnlag, og det er matematikk i studiet. Men det er ingen grunn til bekymring hvis ikke du elsker matematikk. Det er ett obligatorisk mattefag i løpet av bacheloren, pluss statistikk da. Og at dette er fullt overkommelig dersom du har R1 eller SNS2 i bakgrunnen. Og dessuten så tilbys det et forkurs rett uken før fadderuken, som gjentar eller repeterer litt det som har vært i pensum med R1 og R2-matte, og som forbereder deg på hva faget vil innholde. Så det er ingen grunn til bekymring til alle de som tenker på det. Jeg kan jo si det at da jeg, eller før jeg begynte her på NH, den sommeren jeg kom inn på Handelshøyskolen, så var det noen i slekta som sa, ja, men det er masse matte på NH, du må ikke ta lett på det, men jeg skjønte fort da jeg kom hit at jo da, det finnes det ene mattefaget som heter matematikk for økonomer,
Det var litt tungt, men samtidig så hadde jeg veldig god bagasje fra videregående, siden jeg hadde tatt R1 da, og kunne allerede derivere litt og hadde en god rutine på det. Men jeg kan ikke si jeg var noe geni I matte. Jeg skal være så ærlig innrømme at jeg hadde 4 I R1, og så gikk jeg ned litt til når jeg hadde R2. Sånn det, men I hvert fall for meg som var en gjennomsnittlig student på videregående, så var matematikken på NH absolutt overkommelig så lenge man jobbet strukturert. Og når det sagt, så det store muligheter for de som interessert I matte til å velge en del valgfag. Vi jo ganske mange valgfag innenfor matematikk, men også når du kommer på masteren, velge mer matematiske profiler. Så har vi et spørsmål her fra en som heter Hans-Jørgen. Han lurer på om det finnes egne entreprenørskapsfag, eller noe lignende som legger til rette for at du kan starte en egen bedrift. Eller så spør han da, det sånn at dere bidrar mest med rådgivning? Og svaret på det I kort form at ja, det finnes entreprenørskapsfag her, og vi skal faktisk utdype det litt senere I streamingen. Så hold med oss, så kommer det et svar. Da kjører vi egentlig over til en litt sånn ny del, da, for vi har snakket nå om, litt om en typisk uke på NH, og litt om strategi- og ledelsefagene som Therese med I. Og vi skal nå snakke litt om en litt moderne type, et moderne tema, som nettopp teknologi. For det har vært noe som de siste årene har blitt viktigere og viktigere, ser vi I bedrift, I bedriftssammenheng. Så det første som vi må nevne da, det jo det med at her på NH så vi jo en økonomiutdanning, men samtidig så tilbys det nå faktisk mer og mer teknologifag. Det faktisk sånn at bare I år så har vi 10 teknologifag som tilbys, og det da strekker seg fra ulike temaer, sånn som databehandling, som da gjør at du får Excel-kompetanse, utover det å summere og plusse og sånn I Excel, men det dypere analyse da. Som for eksempel jeg da, jeg hadde et fag hvor jeg lærte meg å jobbe I en database med 1,2 millioner forsikringskunder, og I den databasen lagde vi analyser da på hvilke kunder som de mest lønnsomme. Og det samlebegrepet for det faktisk noe som heter Big Data, som handler om at I verden I dag så blir det mer og mer og mer data på internett, eller på, I en bedrift, de sitter på mye data. Og så det et begrepp som heter Business Analytics, eller Business Intelligence, som handler om hvordan du analyserer disse dataene. Så teknologi på vei frem her på NH. Og da kan vi jo kanskje nevne noen av de kursene som tilbys. For eksempel så har vi jo databehandling som et Excel-fag. Vi har digitalisering som har helt nytt. Business Analytics som handler om hvordan du bruker dataene du har. Og så kommer vi litt inn på det med bærekraftighet. Og der, Therese, har du kanskje noen synspunkter. Ja, altså jeg synes det veldig spennende. Vi kan jo nevne I hvert fall en som heter Lars Jakob Tynes Pedersen. Han også førsteamanuensis her ved NH. De har et stort program som knyttet til det med å skrive bøker og virkelig se hvordan organisasjoner kan være mer bærekraftig. Og et fokus man har gjerne innenfor det, det det som heter trippel bunnlinje. Og bunnlinje jo det noe man tenker på med en organisasjon I forhold til hvor godt går organisasjonen, hvordan ser bunnlinjen ut. Og tidligere har man snakket om at sant, det noen penger igjen I bunnlinjen. Det vil si, det noen resultater der. Og når man snakker om trippel bunnlinje I dag, så det en veldig moderne måte å tenke bedrifter på. At ikke bare skal de ha penger igjen på bunnlinjen, men de skal også tenke miljøkonsekvenser. Hva miljøkonsekvenser gjør det vi gjør I vår bedrift? Det skal selvfølgelig nå være positivt på miljøet. Og det siste, den tredje, det sosialt entreprenørskap. Altså, gjør det noe bra for samfunnet rundt deg. Og det utrolig spennende. For eksempel Brann her I Bergen, de fungerer litt på den måten nå. For eksempel så har de et eget gatelag der de har tatt inn folk som misbrukere og så videre, som de hjelper og har dannet sitt eget lag så de kan spille. Og da ser man igjen bare at de ikke tenker på pengene, men også hvordan de bidrar sosialt til samfunnet. Og det fremtiden. Ja. Så der vi helt I bresjen, vil jeg si, I Norge på NH med å tenke på sånne type fag. Du har sånn som Storebrand, de jo et forsikringsselskap, men holder jo også på med pensjonssparing for privatpersoner. Og Storbrann har jo en idé om at det å være lønnsom ikke bare handler om pengene, men det handler også om bærekraftig, altså hvor bærekraftig du. Så Storbrann holder jo faktisk på å fase ut investeringer I olje og gass og atomvåpen og sånn da. Så vi jo, og det fordi at de tror at fremtiden bærekraftig og lønnsom, at de to går hånd I hånd. Ja. Så kan det jo nevnes at uten det faglige så finnes det jo mange andre måter til å tilegne seg IT-kunnskap og digitalisering. Vi har jo Excel-kurs som vi har arrangert av ulike bedrifter, vi har bedriftspresentasjoner som har arrangert case-løsning og så videre. Så det jo ikke kun det som pensum som lærerikt på Handelshøyskolen.
Jeg var for eksempel på et seminar forrige torsdag, hvor vi lærte av en bedrift som holder til her I Bergen, litt ulike måter å bruke seg av data på. Og da var vi nede på bedriften en torsdag kveld og fikk være med på et case. Det var utrolig lærerikt. Mm. Og nå tror jeg det naturlig å ta og svare på det spørsmålet fra Hans-Jørgen, som handler om de entreprenørskapsfagene. Mm. Vi har snakket litt om teknologifag, og så kan vi jo si at vi også har entreprenørskapsfag. Jeg tok faktisk et fag I høst, altså forrige semester, som heter Global Business Venturing. Og det et fag hvor hver uke så kom det en ny foreleser. Vi hadde en foreleser fra Silicon Valley, vi hadde Petter Stordalen, og 8 andre forelesere, og alle disse her var med på å lage en helt unik fagopplevelse, og lærte oss hvordan du går fra startup til å pitche, altså til å spørre etter kapital, for når du har et produkt eller en idé, så må du gjerne ha penger til å utvikle den, og til å lønne dine ansatte. Så vi tok et fag som veldig praktisk rettet, og var faktisk med å utvikle en idé I dette faget. Så det tilbys. Ja, og jeg kan jo si også på instituttet der jeg jobber på strategiledelse, så la vi på å lage en egen masterprofil som heter New Business Development. Ja. Så det ikke bare, vi har ikke kalt det entreprenørskap, det nettopp de fagene nå som ligger inne I en ny profil på master, som kommer nå fra neste høst av. Så inkluderer noe som heter Gründerskole, du kan rett og slett reise til Kalifornien og være I Silicon Valley, og virkelig ta fag som helt I bresjen for innenfor entreprenørskap. Så både på digitalisering og entreprenørskap vil si at NHH virkelig nå gjør store grep. Ja. Mm. Hvis det virkelig interesserer deg, så kan du jo bli med I underutvalg på skolen som også holder på med entreprenørskap. Ja. Så mulighetene der. Ja, absolutt. Mm. Vi kan gå litt over til neste punkt da, og det jo spørsmålet om det utdannes mange økonomer I dag. Mm. For det jo ikke bare NHH som tilbyr økonomistudiet. Og det finnes mange handelshøyskoler rundt omkring I landet. Har du nok en tanke om dette? Altså, jeg vil bare si at de taler vi får inn fra SSB og så videre, sier vel at ja, det blir litt mange økonomer fremover, men når det sagt, NHH-studentene, de veldig etterspurt. Mm. Så vi hadde nettopp en analyse som viste nå at det var vel stort sett, det var det 86% hadde jobbet inn noen måneder etter de var ferdige på NHH. Så det veldig lett, kan vi si det sånn, å få jobb med denne type utdanning. Og jeg tror også at det fokuset vi nettopp snakket om nå med digitalisering, entreprenørskap, at vi tilbyr en veldig bredde. Mm. Så en økonom ikke bare en økonom. En du ser for deg sitter og jobber med tall, det så mye mer. Ja. Det innså jo jeg når jeg begynte på NHH. Jeg trodde at alle økonomer jobbet I bank. Ja. Jeg var veldig I tvil om dette var noe for meg. Ja. Fant ut at det var så mange andre muligheter. Ja. Og da vil jeg trekke frem spesielt de fagene med infostrategi og ledelse. Mange tenker jo at ja, hva skal vi bruke de til? Men det vi ser at har du en profil eller godt profil infostrategi og ledelse, så får du et større spekter og en større bredde av jobber enn om du for eksempel velger finans. Da stort sett jobber du innenfor tallfagene. Mm. Så det litt sånn, man vet egentlig ikke hvor mange muligheter det men det utrolig mye. Ja, så konklusjonen her at ja, det utdannes mange økonomer, men de trengs. Mm. Ja. Og NHH-studenter veldig etter. Ja. Så hvis det en solid økonomiutdanning, så Handelshøyskolen I Bergen en godt alternativ. Mm. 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 Skal vi gå litt over på jobbmuligheter? Vi har jo så vidt nevnt det, men dette her med at vi har jo litt bedriftspresentasjoner, og det muligheter for internships gjennom de presentasjonene. Så har du lyst til å fortelle oss litt om hvordan du opplever dette her med, altså hvorfor valgte du NHH da? Tenkte du mye på jobbmuligheter? Ja, når jeg valgte å gå på NHH, så var det jo flere faktorer til det. Først og fremst så var det jo fordi at jeg hadde et fag som heter økonomi og ledelse på VGS. Jeg syntes det var veldig spennende, og så hadde jeg en lærer som inspirerte meg litt der. Mm. Og så tok jeg altså kjemi og realfag, som ikke helt var min greie. Og det bunnet vel egentlig ut I at jeg var litt usikker på hva jeg egentlig hadde lyst til å drive med og visste det at ved å gå på NHH så mulighetene store for arbeid når du kommer ut I næringslivet så mulighetene veldig store fikk jeg et inntrykk av og I tillegg til at jeg interesserte meg for økonomi så og kom inn på NHH først og fremst så var det det valget jeg tok der, så ja. Angrer du? Nei, det gjør jeg ikke. Nå jeg bare førstekull, og forløpig så trives jeg veldig godt. Mm.
Og så skal det jo sies at, eller det sa jo du i stad, men hvis du først skal studere økonomi, så jo NHH Norges beste alternativ innen økonomistudiet, da. Det gjelder i hvert fall. Ja. Men, ja. Altså når 3 av 4 studenter får jobb før de ferdig med utdanningen sin her, at de allerede har blitt kapret, ja. Synes i hvert fall vi at det taler sin sak. Mm. Ja. Mm. Før vi avslutter vil jeg bare nevne litt om internasjonale muligheter når vi inne på studiet. Mm. For det veldig mange muligheter til å reise utenlands, enten det på utveksling eller, som du nevnte, Gründerskolen eller Innovation School. Vi har på masteren så kan du velge å ta en dobbeltgrad eller studere, eller ta en SEMS-grad for 2 mastergrader og studere litt utdannet underveis. Mm. Men hvis du drar på utveksling da, så kan du dra både på bacheloren og på masteren. Og vi har nå litt usikker på hvor mange utdanningsinstitusjoner rundt omkring i verden vi har samarbeid med, men i alle fall veldig mange. Mm. Og 60% av bachelorstudentene velger å reise på utveksling, så det er en god del som drar. Mm. Og det er jo ekstremt lærerikt og kjempegøy. Jeg var jo på utveksling i New Zealand. Vi har 170 ulike universiteter du kan dra til. I 50 land, så du kan egentlig dra til hele verden stort sett og bo et semester i utlandet. Men i hvert fall, jeg var i New Zealand, og det var helt fantastisk å oppleve hvordan du går på en skole hvor det ikke var så mye poloskjorter. For jo, det er litt poloskjorter her. Personlig har jeg ikke falt for det enda. Men i hvert fall i New Zealand så gikk jo folk rundt i Hawaii-shorts og sandaler på skolen da. Og så ikke akkurat ut som business-studenter, selv om de var det. Men ja, for å nevne det der med poloskjorta, det er jo et image som kanskje er det som er litt sånn stolt ut. Men som dere ser, så har ikke vi planlagt hva vi skulle ha på oss i dag. Det her er egentlig det ofte går i skjorte og bukse, så ja. Jeg føler ikke at du må forandre klesstil om du ønsker å begynne på handelshøyskolen. Det må jeg si. Ja, det er godt, for det er mange som tror at det er folk går rundt i dress på skolen, ja. Men sånn er det ikke. Ja. Nei. Mm. Og så er det en utrolig allsidighet ved folk som går på NHH også. Ja. Og noe som slo meg når jeg begynte på NHH var hvor utrolig jordnære de fleste er, da. Kontra hva jeg kanskje trodde før jeg startet. Så her så er det ikke sånn at du finner bare Oslo best, kan du si. Men du har en veldig stor spredning innenfor studentene som går her. Så absolutt. Det kan jeg skrive under på. Ja, jeg lurer på om vi skal nærme oss avslutningen. Vi kan, oppsummert om studiene der, så er det jo 4 bolker på bacheloren. Man har obligatoriske fag innenfor, og på masteren velger en 1 av 8 profiler som hovedprofil, og en støtteprofil i tillegg til utveksling eller lignende. Og disse profilene går jo både på norsk og på engelsk, og det er både eksterne og interne studenter i tillegg til internasjonale masterstudenter. Så 5 år på NHH er veldig, veldig, hvert år er ulikt, og er veldig lærerikt. Men, hva er det før du skulle få sagt om studiene? Nei, egentlig ikke. Ja. Jeg kan nevne det her med jentekvelden i Oslo. Ja. Vi håper at mange jenter vil melde seg på et arrangement som arrangeres i Oslo da, 21. mars. Dere kan finne informasjon om det på Facebook og på NHH sin nettside. Rett og slett fordi vi vil rekruttere enda flere jenter. Ja. Så hvis du er interessert i jentekveld, så kan du søke på jentekveld med NHH i Oslo på Facebook. Og hvis du holder til på Østlandsområdet og går på videregående og er nysgjerrig på økonomiutdanning, så er det en veldig lavterskel måte å få et innblikk i hverdagen som økonom. Og der kommer det andre kvinnelige studenter, og det kommer forelesere, og gir deg svar på det du lurer på. Det er kanskje en bedre middag i tillegg. Ja, så det er jo en liten bonus. Ja. Da tror jeg at vi runder av. Jeg må bare si tusen takk til Therese for veldig gode innspill. Og takk til Karl Håkon for at du har kunnet delt at du ikke alltid står opp til tida. Og at du er villig til å... at du føler at du kan identifisere deg med skolen, da. Uten å føle at du må bli sånn og sånn og gå med de klærne. Så tusen takk for... Jeg ser meg selv som en typisk student. Ja, ikke sant. Ja, men da sier vi takk for oss. Og håper vi ses deg neste fredag. Ja, ses neste fredag. Ja. Ok. Ha det bra. Ha det.